Hei, jeg heter Kristoffer, og jeg jobber med et produkt som vi har kalt Evigvar. Evigvar monteres inne i et batteri, typisk til elsykkel, og den gjør til at batteriet kan få mye lengre levetid. Batteriet i dag kommer med 2 år garanti, mens batteriet til elbiler kommer med 8 år garanti. Vi har lyst til at elsykler skal komme med samme garanti som elsykler. Så det vi gjør er at vi senker ladeterskelen på batteriet. Hvis du lader til 90% i stedet for 100, så dobler du levetiden. Så det her det gjør vi ved at vi tilkobler batteriet til mobilen over blåtann. Det er en løsning vi har jobbet veldig lenge med. Vi har hatt Innovasjon Norge ombord, og vi har prøvd oss litt på markedet. Markedet er veldig stort. Det kan være elbåter, elbiler, hyttebatteri, og egentlig overalt der du trenger å lagre energi. Så vi trenger hjelp for at lille Norge skal kunne gjøre en forskjell i verden, for å få litium-ion-batteriet til å vare lenge. Så.